den historien om, om han Mats Manus og skalten Pekka, den er jo egentlig lenger enn akkurat den, for det var jo Pekka og Lisa som kom hit til Nystuen i si tid. Da hadde bjørnegaret like ned på her. Bjørnaden der lå i hi om vinteren, men til slutt så var det et beregn, og det var, hadde jo hatt flere kull og flere unger, og den siste det var den Pekka. Og han kom så ut om våren, det var tidlig i mai. Han hadde laget seg til en trapp og snø, rett og slett, og kom seg ut. Og dette der var ved 11:10 om dagen. Grunnen til at jeg vet det var at bussen fra Lerdal kom og hadde med seg amerikanere. Og da bjørnen var utkommet, så kom de og skulle fotografere bjørnaden. Og han stakkars amerikaner, han var jo bortimot antastet. Mats Barnes som da etterpå skalt, og det var den siste bjørnen på Filefjellet.